Ok, du må bare lukke igjen alt som ligger der, for det ligger masse rundstykker her. Plass for Alex. Vent litt! Vi skal skaffe det. Det kan jeg bare. Jeg skal ta matflasken der. Ja, kan ta ryggplass på. Er det deilig stillingen? Ikke så veldig. Det Gangnam Style! Nei, det er mageflask. Hvor lenge skal vi do året? I hvert fall 2 minutter. Når det har gått 2 minutter, så slår jeg av, hvis det er godt. Ja, meg. Gangnam Style. Hva skal filmvideoen hete? Vet ikke.